Hei sammen sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Grilla og familien Hannes i dag. Først og fremst så vil jeg bare beklage for at det er litt... Noen episoder kommer ikke det helt hatt, og litt sånn fra og til her. Jeg beklager virkelig, men det som er at det er en veldig travel periode for meg akkurat nå, så jeg har ikke kapasitet til å produsere fort nok i forhold til hvor fort dagene kommer. Så derfor så da blir det sånn. Jeg har prøvd å filme inn litt sånn at jeg da har episoder for hele uka, men hvis du tenker deg da at du skal sitte en hel kveld, og du skal da filme inn episoder for så å si hver eneste dag i løpet av hele uka, og episodene, altså når jeg filmer inn, så er de alt fra 30 til 45 minutter, alt fra hvor mye jeg klipper. Så det vil altså si at det tar utrolig lang tid, og de siste ukene nå så har jeg vært utrolig sliten etter episode 2. Så igjen, jeg kan ikke annet enn å bare beklage meg, men sånn er det. Og nå kommer snart desember, og da vil det jo bli en adventskalender, og det blir mye vlogging da. Så vær forberedt på det. Og jeg håper at dere har forståelse for det, fordi vlogging er litt enklere å få til faktisk en opptak av Sims Let's Play. Men da er det en dansefest her, og jeg husker ikke hvem som inviterte oss, for jo, Grelda var det, hun står jo der. I dag så tenkte jeg kanskje at vi skulle prøve å bli litt bedre kjent med Yuki. Vi kan jo prøve å bli litt kjent med hun her også. Hun var jo litt... Hun virker kanskje som hun er litt sånn... eksentrisk, kanskje litt sånn Fabian sin stil. Videre så tenker jeg også at vi begynner etter hvert å spille litt mer med Luna og Ruben. Og på episode 50 så tenker jeg at jeg prøver å få til bryllupet til Igo Gunther og Grelda. Så jeg driver og planlegger hvordan jeg skal gjøre det, og prøver å bygge sånn bryllupslokale. Men inspirasjonen min til akkurat det, den er liksom, buff, der kommer den inn, buff, it's gone. Så jeg må bygge det litt sånn litt etter litt. Og jeg har aldri bygd det før i løpet av hele mitt liv, så jeg vet ikke hva jeg driver med. Så du vil dra hjem igjen, du. Ok, han vil ikke dra hjem allikevel. Han var bare flau for å snakke med den der jenta. Det hadde jeg ikke trodd om Fabian. Han er liksom litt sånn, bare snakker med folk og er litt sånn rett frem. Hva skjer jeg på ta potetgull? Ja, greit. It's fine. Hva er du anspent for? Ikke utfordret genist. Simmer trenger mental stimulans. Ok, så da tenker jeg at det kanskje er en sånn titt gjennom mikroskopet, eller teleskopet, eller driver sjakk. Fet bit. Se på Grelda helt borte der. Hvor ble jeg da? Where'd you go? Og jeg husker hun hoppet av i den. Det bare så ut som hun stod og danset for seg selv langt unna alle de andre. Der er vi søstra til Yuki. Det er Candy. Tøysetull. Og så kan vi ta et ekkelfull kompliment. Kan vi ta og klemme henne, så tror jeg vi snart kan reise hjem, for det er ikke gjemt så veldig lenge av den. Åja, det er en 1,5 time faktisk. Hva er det her? Som i gamle dager, jeg koser meg sammen med familien. Glad vi fikk muligheten til å snakke sammen om gamle dager. Ses neste gang. Åh,
Theme of course, too. Ja, men da ser det ut som at Grølla var keen på å reise hjem, så da tror jeg vi gjør det samme. Da er det rett i doen og dusjen på deg, Fabian, og så går han og legger seg etterpå, tror jeg også. Ok, da tenker jeg at vi prøver å reise med Yuki. Vi kan ta frokost på en av restaurantene. Fabian er kjempesulten. Har jeg noen restauranter? Det har jeg ikke tenkt over før nå. Jeg har jo den restauranten der hvor Igor Gunther og Grella forlova seg, så vi kan jo bare reise dit. Jeg orker ikke å begynne å plassere en ny tomt og masse styr. Ellers så er det jo noen sånne kaféer i Finnenburg. Så begynte vi å reise dit, men... Ja, og så er det jo matboder da i Samishuno. Herregud, jeg står helt stille. Skal vi se, da kan du gå og gi Yuki en klem. Sånn, hei, takk for sist type der. Og kan du stå stille, vær så snill. Det kan vi ikke gjøre, for vi kjenner henne ikke godt nok. Men da kan vi gå og be om bord. Stikker av. Hallo? Hello? Du? Det der er litt frekt. Det der er veldig frekt. Yuki? Yuki? Jeg prøvde å stikke av. Oi. Ja, ok. Jeg synes det plutselig stod ung voksen på henne, så jeg bare, oh shit, har allerede vokst opp. Det hadde hun ikke. Der får vi et bord. Kan du gå til bordet? Her er bordet ditt, kos deg. Faktisk samme plass som Igo Gunther og Grilla fikk når de forlovet seg. Sånn, og så kan vi da bli kjent med Yuki. Del fantastiske ideer. Spør om jobb, og så kan vi bestille for bordet, for vi er skrupsultne. Det vi kan ta er kaffe til begge to. Det er tross alt bare morgen, så... Og så, hva skal vi ha til frokost? Jeg tenker... Fish and chips, kanskje? Kanskje det mest frokostaktige her? Mye fisk! Veldig mye fisk! Ja, vi tar det her! Sånn, det blir 40 semlioner, det er null stress. Nei, vi skal ikke reise nå. Oh god damn, I forgot to check that. Kan du... Damn it. Ute og spise frokost. Fabian mener at frokost er dagens viktigste måltid, men å lage den selv, ikke tale om. Men du rekker jo ikke å spise fordi du er så sjukt treig. Ja, han starter nå, så jeg tror ikke det her er noe vits. Ja, kansler bestillingen. Sorry, Yuki. Sorry. Men vi kan jo prøve å bli litt kjent med før vi reiser. Spør om jobb. Bli kjent med. Yuki er elev på videregående skole. Du er en einstøing. Passer perfekt. Men hva skjer her nå? Jobb om 24 timer. Yuki, shut up.
Hvorfor får jeg ikke muligheten til å dra på... Hvorfor får jeg ikke muligheten til å dra på jobb? Dra hjem. Han skal vel være på jobb nå? Der! Bli med! Jeg bare kom veldig sent. Spillet glitcha noe helt sykt. Alright, let's see. Snakk med oppfinnelsesmaskina i 10 minutter. Kan du flytte og spise den, stakkar? Herregud. Altså, litt av grunnen til at jeg valgte å dra på jobben i dag, er på grunn av, som du ser her, så vil han bli forfremma i dag. Så det var eneste grunnen til at jeg valgte å droppe frokostdaten med Yuki, og heller dra på jobb. Så jeg tenker at vi bare kommer oss igjennom arbeidsdagen her nå, og så ser jeg om jeg får til en middagsdate, for eksempel, med Yuki i stedet for. Eventuelt om jeg drar til parken med en... Vi får se da. Men, prat med robot. Der skal vi trene på analyse og blande syntetisk matserum. Kan vi da gå og trene på analyse? Slutt å prate med roboten. Der er vi ferdig med den. Så skal vi danne en plante og eksperimentere i kjemilaboratoriet. Kom til nivå 2 i logikk. Nå kan Fabian samle planteprøver og analysere dem med et mikroskop. Han kan også diskutere logikk med andre simmer. Greit, kan vi gå og vanne noe her? Er det noen som trenger vann? Den trenger vann. Kan vi slutte å analysere? Interessante resultater. Ved å analysere og eksperimentere kan simmen din strekke tankene ut og komme opp med nye oppfinnelser. Alright. One eternity later. Et eller annet glitch i det spillet her nå. 2000 years later. Den ble ikke fullført. Da prøver vi på neste plante. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Der, ja. Be en kollega om en krystall. Det kan vi få til. Kan jeg få lov til å trykke på deg? Vær så snill. Herregud, hva skjer med det spillet her? Spør om termin. Jeg tror ikke jeg kan spørre hun om det, på grunn av at hun bare er en resepsjonist. Nei, det kan jeg ikke. Hvor er de andre kollegaene mine? Der er de. Vennlig introduksjon. Be om en krystall, var det jeg skulle. Kan man egentlig samtidig også spørre om et metall? Jeg vet aldri når man får bruk for det. Klart jeg har noen ekstra krystaller liggende slenge. Her, da fikk jeg en oransje topas. Og der kom det opp metall, så var bra jeg spurte om det etterpå. Da fikk vi tungmetall. Bli kjent med en kollega. Skal vi se hvor vi finner det? Bli kjent med! Store humorfestivalen er i byen. Den kan vi sikkert prøve å dra på etterpå. Hvis jeg rekker det. Da, kom hjem da! Herregud! Han er perfeksjonist. Ja, vet du hva, jeg tror ikke vi rekker å bli ferdig med alt her uansett, så jeg gidder ikke. Vi går opp i nivåen uansett. Han bruker så latterlig lang tid på alt. Altså, han brukte nesten 3 timer, jeg er sikker på, bare på å vanne 2 planter, liksom. Så, altså, det går ikke. Får litt mindre lønn enn vanlig, men det
Skal det gå greit? Det er sånn glitch her. Gikk hun der ned? Ok! Hun gikk på do foran Fabian. Men Fabian har blitt fremmet til oppfinnerlærling. Han kommer til å tjene 8 semillioner mer per time, totalt 32 semillioner per time. Han har også fått følgende bonus, 192 semillioner, nye klær, reise til stjerne. Men neste skift er tirsdag klokken 10. Vi tjente 173 semillioner i dag. Så da kan vi reise hjem, det gjorde hun der nå. Da tenker jeg at vi skal prøve å dra på den der den festivalen. Kan vi dra dit med Yuki? Utfordringen med rampegjengen og komi-gjengen er i gang. Det vi kan gjøre er at vi prøver å bli med komi-gjengen, og så forteller vi bare vits etter vits etter vits etter vits til Yuki, og så blir Yuki jo like oss. Nice! Hvor er de? Skal vi se. Bli med i komi-gjengen sammen. Oi, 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 det kan man si. Fabian har blitt med i komi-gjengen. Gjør komiske handlinger for å få poeng til laget ditt. Hva skjer her da? Cool. Dude, steller deg veien for meg! Men Yuki! Juki, kan vi... Åh, har de skiftet på... Jeg er ganske sikker på at morsom stod der før, og vennlig der. De ligger likt, shit. Umulig pulseminne. Etterligner rampegjengen. Vær sarkastisk om voodoo. Vi må prøve å vinne det her. Så... Bang, bang, kvits! Fortell vitsen Sunset Valley. Etterligner rampegjengen. Vitsen politikere! Hva gjør du? Stakkars fyr. Kom til nivå 3 i komedie. Nå kan Fabian sette sammen for å føre lange numre med henholdsvis datamaskinen og mikro... Herregud, fyr! Seriøst? Oi, vits. Etterligner rampegjengen. Umulig pølsemim. Jordagen lysere. Hvordan ligger vi an nå, egentlig? Fortell en skandaløs historie. Jesus! Medi. Fortell litt om Sunset Valley. Kan du slutte å prøve å dra hjem hele tiden? Jeg skjønner at det er fælt å være ute blant folk. Men, please! Bank, bank, litt. Yuki! Vær om ansvar. Vær så kastet som voodoo. And she moves again. Driver hun og gjør noe sånn voodoo-greier på meg nå? Fortell en morsom historie. Hvorfor gjør ingen noen ting? Hva skjer? Herregud, jeg blir skikkelig...
Kan dere bare gjøre noen ting snart? Dude! Komgjengen vant, alle medlemmene har fått something. Da kan vi egentlig reise hjem, sant vi altså? Se på fyrverker sammen! Oi, hva er det? Mørk festivalte! Av Jeffrey Langgrab. Men da vil jeg uansett takke meg, og så husk å legge igjen en tommel opp om du liker det jeg legger ut. Og husk å subscribe, og er det noe du vil si fra om, eller dele litt tanker om, så ikke nøl med å legge igjen en kommentar. Da ses vi igjen senere. Ha det bra!